Ok. Flink. Jeg tror jeg vet hva du skal gjøre. Du kan legge... Nå skryder han litt sånn. Mamma, kanskje du skal legge litt sånn pølse og sånn på han? Ikke gi han for mye sånn nå. Jeg tror jeg... Nei. Jeg har en plan. Du kan legge pølse opp til Trillebåra. Ja. Han vil ikke. Nei. Sånn, så flink. Altså, Da er jeg i gang til. Japp. Så flink. gi han noe godt da. Så må skryde godt da. Du har fått indrefilet. Så flink gutt, ja. Da gjør jeg en gang til. Kom. Her.